God ettermiddag, alle. Velkommen til ny vika, ny Bitcoin-forelesing. Vi begynner jo nå å nærme oss for alvor avslutningen av kurset. Denne og en vika til, og så det bare eksamen som gjenstår. Men vi skal gjøre noe litt mer før vi de siste timene teker litt repetisjon. Vi går gjennom arbeidskrav. Vi ser på eksamensoppgave. Ja. Ting vi måtte ha lyst til å repetere. Hvis det spesielle ønsket. Da skal jeg bare få opp dagens presentasjon. Skulle være der. I dag det regulering som står på programmet. Regulering og skatt har jeg kallet det. Skatt jo en del av reguleringen. Og så må jeg også bare, ja, jeg må bare gjenta denne her. Det sikkert svart på det, så jeg skal ikke trøtte dere mer med det. Fortsatt det mange som ikke har svart, men har fått et bra bilde likevel på bakgrunnen dere. Hvordan omtrent jeg hadde forventet, det må jeg si. I den grad noen har overrasket seg de setter på HVL. De har jo ikke, de er ikke vant med at studenter kommer utdanning fra høgskolen. De er med utenfor UH-området. Vi er vant med at alle er fulltidsstudenter, så det tar litt tid å vende seg til det. Arbeidskravet, det fortsatt mange som ikke har svart. De får bruke denne veka hvis de har lyst til å ta eksamen. Måndag går vi gjennom oppgaven, og derfor har jeg sett svarfristen til klokka 1. Ja, her står da håndtering av kryptovaluta, men vi skal ikke så mye inn på det. Vi skal i hvert fall ikke si noe selv om investering. Jeg gir absolutt ingen råd om investering, men mer håndtering i form av eier og kryptovaluta, så det da særlig skattemessige problemstillinger du må tenke gjennom. Men først og fremst det regulering av kryptovaluta vi skal snakke om. Både i Norge, EU, USA. Ja. Andre time, mye andre time, blir i dag selvstudium. Og da legger jeg opp en video, en presentasjon av Lawrence Lessig, Larry Lessig, som snakker om regulering av blockchain-teknologi. Den skal jeg omtale litt nærmere på slutten, og så får vi se. Jeg tipper det blir mye av andre time. Vi får se hvor langt vi kommer her i første time. Ja, hva nå det her fenomenet kryptovaluta? Det litt ulik definisjon fra land til land, og det betyr jo også ulik regulering, ikke minst skattemessig. I Norge så det viktigste for oss, så blir bitcoin og kryptovaluta definert som formuesobjekt. Det da skatteetaten, da begrepet skatteetaten bruker. Og det på linje med aksjer og andre verdipapir. Det blir ikke definert som penger. Og da får en del følge skattemessig. Blant annet så blir gevinst skattlagt, og du kan trekke fra hvis du har tap på kjøp og salg og kryptovaluta. Det betyr også at vi må betale formuesskatt og den en hver tid formuen eller beholdningen av kryptovaluta. Vi skal se på det etter hvert.
ny kvitvaskingslov som kom for et år eller to siden, tror jeg, omfatter nå også vekslingstjeneste for kryptovaluta. Og de er nå pålagde å identifisere kundene sine, såkalt KYC. Og de som har rutiner for kvitvasking, identifisering med mer, de er da registrert i Finanstilsynet. Vi skal se litt på det. Så det er på sett og vis et kvalitetsstempel hvis du har tenkt å handle kryptovaluta fra norske vekslingstjenester. Ingen spesiell regulering og ICO, og jeg kunne ha lagt til NFT og forløpig i Norge. Heller ikke i EU, så vidt jeg vet, og jeg lurer på om regulering av ICO finnes jo i USA, men ikke NFT, så vidt jeg vet. I Norge er det først og fremst Finanstilsynet som fører tilsyn med og kryptovaluta, altså vekslingstjeneste. Passer på at det etterlever regelverket, slik det nå er skjerpet i de nye reglene som vi har fått fra EU, og som da er innført i norsk lov. Og så er det jo også Finansdepartementet ved Skatteetaten gjennom skatt på kryptovaluta. I EU er det fortsatt litt uavklart når det gjelder regulering og kryptovaluta. Det er et forslag under det sirkulerer vel nå, jeg vet ikke om det er i EU-parlamentet. Jeg er litt usikker på status her, men det er et nytt regelverk som heter MiCA. Regulation on Markets in Crypto Assets. Så snart etter planen skal komme på plass. Det er en del av EU sin strategi for digital finans, altså Digital Finance Strategy. Så MiCA er altså da en del av det. Det største problemet, slik myndigheten ser da, både i EU og USA, det er stabil valuta. Det er ikke først og fremst bitcoin og annen kryptovaluta, det er stabil valuta, fordi de er redde for at den kan føre til ustabilitet i kreditmarkedet. Fordi det er jo en slags, i USA, altså den stabil valutaen som er knytt til dollar, blir jo en syntetisk dollar, rett og slett, og på mange måter kan du si at han kommer da på sett og vis digitale sentralbankpenger i forkjøpet. Og uten regulering så blir det, så opererer den i et grå marked, så det er noe reguleringsmyndigheter ikke liker selv. Så stabil valuta er det som har mest fokus nå fra politikere og reguleringsmyndigheter. Det såkalte MiCA-forslaget foreslår faktisk å forby rente for stabil valuta. Det høres jo ganske drastisk ut. Eller det er jo ganske drastisk hvis det blir vedtatt. Jeg skjønner ikke helt at de kan gjøre det, men det er et forslag som ligger da i MiCA-reguleringen. Nå får vi se om det går igjennom eller ikke. Jeg vet ikke helt hvordan de vil håndheve det. De vet jo at, eller de vet kanskje at stabil valuta har, i hvert fall for tiden, har hatt og har enda mye høyere rente avkastning enn ordinær valuta. Og det henger jo sammen med den store interessen for kryptovaluta, for NFT, for DeFi. Og stabil valuta er på sett og vis drivstoff for den type aktivitet og den type tjeneste. Og det store poenget er involvert i det. Potensielt store gevinster, men også selvsagt ganske stor risiko, men det betyr at aktørene er villige til å betale ganske mye for å
fått tak i för likviditet. Så de som stiller likviditet i form av stabil valuta får fortsatt god rente på hvordan likviditeten på de pengene. Og da vil EU til livs, ser det ut i. Dette hentet jeg fra en blogg fra London School of Economics. Jeg vet ikke så mye mer om det regelverket, men vi får nok sikkert høre om det etter hvert, når det omsider blir vedtaket, og hvilken form det blir vedtaket i. I USA er det jo særlig SEC, altså det som er forkortelsen for Securities and Exchange Commission. Men i USA så har det jo mange regulerende organ. Du har CFTC, Commodity Futures Trading Commission. Du har IRS, så det er USAs svar på skatteetaten, Internal Revenue Service. Du har OCC, Office of the Comptroller of the Currency. Og du har FinCEN, Financial Crimes Enforcement. Og det er bare på federalt nivå. Så har du jo statlig regulering i alle stater. Så det er litt av et... ja, det er ikke enkelt i USA. Du kan jo risikere at du må få godkjenning fra 50 stater hvis du... prøve å bli registrert som et land som pengeformidler eller noe likt. Så det er litt av en jungel. Og vi ser jo nesten åpen kamp mellom de ulike reguleringsmyndighetene i USA, særlig SEC og CFTC. De har vært på kollisjonskurs. Begge har ambisjoner om å regulere bitcoin-kryptovaluta. Og begge mener de har mandat til det. Og det er først og fremst SEC som er kanskje det mest nedliggende. Men det er jo, de regulerer jo det som blir reknet som securities. Og så er vi jo... Jeg vil tro at verdipapir er, jeg må hjelpe meg her litt, jeg lurer på om verdipapir blir den rette oversettelsen her. Altså vi har jo tilsyn med børs og med omsetning, registrering av verdipapir, aksjer, verdipapir, ellers. CFTC på C-sida har jo overoppsyn med commodities, altså varebasert handel. For eksempel opsjonshandel på vare. Men det er klart, når bitcoin blir reknet, bitcoin er ikke reknet som securities, det er reknet som en slags commodity, altså commodity money for så vidt. Så kan det jo også komme inn under CFTC sitt mandat. Dette her er fortsatt uavklart, og det er kjemper fortsatt om å få det avgjørende ordet her. Ja, og i USA er det også stabil valuta, så er det som skaper mest hovedbry. Nå er den nye infrastrukturpakken til Biden nettopp godkjent, $1 trillion eller noe likt. Den inneholder også en del bestemmelser om kryptovaluta, skattlegging, andre ting. Og der er det ordlyd som kan skape store problemer for bitcoin, kryptovaluta. Blant annet så kan det se ut så at for eksempel fullnoder, da så du kjører inn bitcoin fullnode, kan bli definert som money transmitter. Og det er klart, blir du definert, så da så skaper jo da ganske store problem for deg som da bare kjører programvaren. De må da, altså i ytterste fall, så må de da foreta en identifisering av kundaden, så å si. Altså, en bitcoin full node teker jo imot transaksjoner, sender de videre. Den som driver den full noden
aner jo ikke noe om dette, aner jo ikke hva som kommer ifra, og heller ikke hvor hen de blir sendet egentlig. Så noe slikt vil jo være bortimot umulig. Så det er mange som har klødd seg i hovedet her og lurt på hvordan skal dette håndheves, og hvordan skal dette tolkes. Potensielt problematisk, det der. Vi får jo bare se hva resultatet blir. Dette er en oversikt over bitcoins status, legale status rundt om i verden per 2021. Ikke forklaring her, men det er jo en slags trafikklys metafor her. Grønt betyr ok. Ikke spesielle restriksjoner på bruk av bitcoin. Og rødt er jo det motsatte da. Enten forbud eller alvorlige begrensninger. Vi ser at Kina er jo rødt her. Og Kina er jo en gjenganger i nyhetsbildet for bitcoin, selv bitcoin da. Altså, jeg vet ikke hvor mange nyhetsoppslag som har kommet om at Kina forbyr bitcoin. Altså det er en fast sikker gjenganger. Status i dag er vel at det ikke er ulovlig å oppbevare bitcoin, men bruken er ikke, det er ikke lov å bruke den, så akkurat hvordan det skal håndheves, vet jeg ikke, men det er vel også ikke forbud mot investering i bitcoin, men det er forbud mot bruk av bitcoin. Litt det samme i Russland, så da er vi lilla her. Heller ikke forbud mot å eie bitcoin, men det er ikke lov å bruke bitcoin til så en slags betaling for varetjeneste. Og vi har en del gule land der det er uavklart juridisk noen begrensninger. Jeg vil jo si at India ser jo grønt ut her, men India er vel også litt uavklart, vil jeg si, slik så, i hvert fall jeg har sett nyheten. Og så er det kanskje ikke mulig å se her, men det er en liten oransje eller brun-oransje flekk i Mellom-Amerika, og da kan du jo tenke deg hva det er. Det er jo våre venner i El Salvador, så da det er det eneste landet som har akseptert bitcoin, så legal tender, så heter det. Altså, egentlig tvungent betalingsmiddel, eller offisiell valuta, skal vi si da. Det innebærer jo ikke at innbyggeren må bruke bitcoin, absolutt ikke, men det innebærer at alle som tar imot betaling for varer og tjenester må ta imot bitcoin. Så det er jo først og fremst handelsplasser dette vil berøre. De må legge til rette for betaling med bitcoin. En annen interessant effekt av at bitcoin blir definert som penger og som lovlig betalingsmiddel, er jo at du slipper å betale gevinst, skatt på gevinst. Og heller ikke da fradragsmuligheter. Og slik ville det nok vært hvis bitcoin ble reknet som penger her i landet også. Nå er det jo ikke også ty på det forløpig da. Noen røde land i Afrika, Egypt, Algerie, Marokko. Vi har et i Sør-Amerika, jeg tror det er Bolivia. Ja, det er ikke så mange som har forbud med det, men noen 6-7 land. Jeg har jo lenge vært spørsmål, og mange mener at bitcoin kan ikke reguleres. Jo, bitcoin kan reguleres, men vi må da se på hva slags nivå kan bitcoin reguleres. På nettverksnivå er det svært vanskelig. Men det har med, og her kommer desentraliseringen inn. Bitcoin har mange fullnoder, de er godt spredde globalt sett. Da vil det være bortimot umulig å stoppe eller sensurere bitcoin-transaksjoner, da må du i praksis stenge internett. Men nå vet vi jo at det er mange land som har ganske streng sensur og internettrafikk. Kina, Iran, ja, dessverre ganske mange.
om de kunde klart och censurera bitcoin-transaktioner är vanskeligt att säga. Det vet jag men också pröfta. På Grave CEO så har vi haft utfordringar med att, inte minst att stor del av aktiviteten traditionellt har föregått i Kina. Till 10 mer än 50% av räknekraften, hash rate. Det har förändrat sig dramatiskt i löp av 2021. Där svärt mycket av gravaktiviteten har försvunnit ut av Kina. Tack vare myndigheterna slägga hårt ner på aktiviteten. Särskilt den som då har föregått med kolkraft. Och Kina står nu för långt under halvparten. Men USA har byggt sig upp, USA och Nordamerika har byggt sig upp nästan tillsvarande. Så vi har fått mer distribution av räknekraft globalt. Något som är våldsamt bra. Så har vi också fått öka förnybardelen. Och en del av aktiviteten i USA är ju också knytt till det som heter flaring, alltså bränning av metangas. Så absolut inte är bra då. Eller ändå bara släppa gasen rätt ut i atmosfären. Jag tycker att bruk av den resursen till bitcoin-graving är också för så vidt positivt i den stora klimaräkenskapen. Reguleringen kan ske och sker först och främst på tjänsten byggt runt bitcoin-nätverket. Av- och påkörningsrampe för bitcoin är ju då växlingstjänst typiskt nog. Och det är där reguleringen blir sett in. Och på andra, och i form av andra tjänster på applikationsnivå. Men det är klart att myndigheten kan göra det vanskeligt. Vi är för exempel, hvis du tänker på mobilsystemet vårt och appar på mobil, så är det i praxis ett duopol. Apple och Google kontrollerar så att säga allt. Och hvis myndigheten gick på de två, la ni förbud mot bitcoin kryptorelaterade appar, så var det plötsligt ganska vanskeligt och distribuera programvara för bruk av för exempel bitcoin. Tycker att vi ser att det är flera sårbara punkter i systemet. Och de sårbara punkterna är först och främst knytt i dagens centraliserade internet, inklusive mobilnät. Det är en situation som inte är bra i det hela tiden. Och särskilt på mobilsidan är det extremt centraliserat. Lightning Network har vuxit mycket bara sista året. Vill nog vara vill by på ändå större problem med regulering för myndigheten sannsynligtvis. Det kommer ju lite an på hur det Lightning Network arkitekturen till slut blir sjående ut. Det kan ju bli många centrala hubbar eller centrala punkt. Och i så fall så vill det vara lite lättare att sätta in regulering. Huvudpoängen här är att graden av centralisering, eller om man vill decentralisering, är svårt avgörande för reguleringsmöjligheten. Och här är bitcoin i en särställning. Ingen annan kryptovaluta är i närheten när det gäller decentraliserat nätverk. Praktisk bruk kryptovaluta. Jag var inne på att hvis du ska handla kryptovaluta, bitcoin och andra i Norge, så bör du se till finanstilsynet och se vem är det som har registrerat sig där och vem är det som på sätt och vis har... Ja, alltså finanstilsynet ger väl
i og for seg ikke noe godkjent stempel. Det er bare at de som registrerer seg der, de hevder og påstår at de etterlever regelverket om hvitvasking med mera. Så det er jo en tillitssak, og gir en ekstra tillit. Og blant de som er registrert i dag, så finner vi jo Bitmynt.no, altså vår venn Sturle i Florø. Vi finner Kaupang Krypto, 4i.no, så før heter Mirai X, og vi finner NBX. Kan være flere også, det er de fire jeg kom på i farten da. Nå kan de sjekke det jo finanstilsynet, men jeg har vært inne på nettsiden der, og det er nesten umulig å finne ut det. Noe som er... Ja, jeg sender inn e-post for over en måned siden, og lurte på om ikke du kunne gjøre det litt tydeligere. Forløpig ikke noe svar derifra. Vi har selvsagt også internasjonale vekstingstjeneste, og blant de mest kjente er jo Coinbase, Kraken, Binance, Bitfinex, Bitmex, men det er en hel haug her. Igjen, hvis vi skal bruke noen av disse, så er det noen fordel å bruke de mest anerkjente tross alt. Ja. Du har også local bitcoins, så er en slags mølleting her. Det er en slags finne nå for veksling med bitcoin. Det er en slags børs, living børs, fordi du handler, og det er privatpersoner som handler bitcoin med hverandre. Og så er det local bitcoins, så organisasjon, så da syter for at handelen går rett for seg, og det gjør de i form av en såkalt escrow-tjeneste, altså det er en multisignaturbasert tjeneste som gjør at de sitter på en nøkkel og kan stoppe en transaksjon og vente til, hvis det er uavklart om mottaker har fått bitcoin, eller omvendt at han har mottaker penger. Så de har mulighet til å holde at transaksjonen. Oppbevaring av bitcoin. Jeg snakker først om bitcoin her, men det gjelder jo for så vidt kryptovaluta generelt. Det er jo absolutt anbefalt at du tar kontroll over egen kryptovaluta. Enten i form av en app, men aller helst i form av det som heter hardware-lommebok, altså i lommebok som ikke er i kontakt med nettet. Såkalt kald lagring. Varm lagring betyr at lommeboken din er i kontakt med nettet, enten at du har det på en app på mobilen, eller du har det på PC-en din. Og så er det jo da den hovedregelen, not your keys, not your coins. Skatt skal vi se litt nærmere på. Både på gevinst og tap, og når det gjelder formue. Kryptovaluta er jo blant de få formuesobjekter som blir skattlagde fullt ut når det gjelder formue. Du vet, for aksjer og for, ikke minst for bostad, så er det ganske store skatterabatter i form av at likningsverdien blir sett mindre enn den aktuelle verdien. Ikke slik i kryptovaluta. Her er det kursen 31.12. i skatteåret, så gjelder det uansett. Ja, inntektsskatt når det gjelder krypto, da gjelder jo da kjøp og salg av krypto. Hvis du har kjøpt eller selgt i løpet av skatteåret, så må du rekne ut om du har hatt gevinst eller tap. Og ja, jeg kommer litt hultet i bulter der. Ja, men altså,
I dagens regler så er det 22% inntektsskatt på gevinst og kryptohandel. Det var først fra og med 2019, tidligere var det høyere skattesats. Og i 2019 så var oppgav skattemyndigheten at 70 000 nordmenn hadde oppgitt kryptovaluta på skattemeldingen. Antageligvis en del mindre enn det som er reelt da. Fordi Arcane Crypto hadde en undersøkelse i sommer. Og der mente de at kanskje var 300-400 000 nordmenn som eide kryptovaluta. Nå er jo da litt senere enn 2019 da, det er et par år. Så vi får se. Vi får vel kanskje opplysninger fra årets, eller ikke årets, men skatteåret 2020. Hvor mange som da har oppgitt å eie kryptovaluta. 2017 var jo da året bitcoin steg voldsomt på slutten av året. Da året var skattesatsen 24%. Og det ble oppgitt 1 milliard samlet sett i gevinst fra salg av kryptovaluta for det meste bitcoin. Så staten tok inn en kvart milliard da året. Formueskatten, den er på 0,85% av formuen din 31.12. i skatteåret. Og den fordeler seg på inntil 0,7% i kommunen, pluss 0,15% i staten. Og da har jeg kanskje hørt om enkelte kommuner som tilbyr, det står inntil 0,7%. Kommunene kan sette den skattesatsen selv opp til 0,7. De aller fleste kommuner bruker 0,7. Noen kommuner, blant annet Bø i Vesterålen, har da sett ned formueskatten, kommunens del av formueskatten, for å trekke til seg rikinger som ikke har lyst til å betale formueskatt. Blant annet Bjørn Deli og en del andre. Og Deli har jo nå flyttet tilbake, meldt flytting igjen, og nok med et år opp i Bø antageligvis. Men i praksis 0,85%, med mindre de skulle være så heldige, eller hva skal jeg si, og ha Bø, så Bostad kommune, da slipper de under med 0,35 eller 0,45, 0,5, ja. Mindre i hvert fall. Og så er det da, hvordan rekner du ut gevinsttap? Det høres jo ut til å være sånn enkelt. Det er prisen du har betalt når du kjøper. Altså salgsprisen minus innkjøpsprisen. Men så enkelt er det jo ikke likevel, fordi hvis du har flere transaksjoner, det kan jo for enkelte så kan det bli ganske mange transaksjoner. Og da blir jeg meldret seg i spørsmål. Hva skal du da, hva slags bitcoin, vi holder oss til bitcoin her, hva slags bitcoin er det du selger først? Er det det du først har kjøpt til en lav kurs, eller er det det du har kjøpt ganske nylig til en mye høyere kurs? Da vil jo påvirke skatten ganske mye. Og her finnes det flere modeller. Det er den som heter først inn, først ut. Så då är han då säljer du bitcoin allt ett alltså du säljer i äldste bitcoin först. Du kan också snu om på det, sist in först ut. Och du kan också välja en modell så säger att det där du har betalt mest för, det säljer du först. Allt detta vill ge som sagt ganska stora utslag i samlad skatt. Själv om egentligen är det bare en fördelingssak. Du betalar nog samma mängd skatt, men du kan fördela det över flera år. Men här är ett viktigt ting. I det sista året så har skattesatsen, kapitalskattesatsen ändrat sig en god del.
Og da er det plutselig ikke likegyldig hvilken modell du velger når du skal rekne ut skatt. Og skatteetaten krever ikke en spesiell metode. De har ikke vært så flinke å opplyse om det. Jeg hørte det tilfeldigvis i en podcast på kryptografen.no for noen år siden. Der en rådgiver i skatteetaten snakket om skatt på kryptovaluta. Og han nevnte da at nei, for skatteetaten så er det samme hvilken modell du bruker for å rekne ut. Og frem til da hadde jo jeg, uten å tenke så mye over det, brukt den der først inn, først ut. Og jeg var da ganske kjapp med å gå tilbake i tidligere skattemeldinger og rekne ut på nytt. Fordi i 2015 så var det 27% skatt på kapitalinntekt. Den ble redusert til 25% i 2016, videre til 24% i 2017, 23% i 2018, og så 22% i 2019. Og 22% har han vært siden 2019. Men det betyr at hvis du kunne gå tilbake og endre skatte, altså endre utrekningsmodell for de årene som hadde høyere kapitalskatt, så ville du, det ville du tjene på. Det er rett og slett det jeg kaller penger på gata, og i et blogginnlegg jeg skrev etter at jeg hørte på den podcasten. Det er en gevinst du kan rett og slett putte i lomma. Så hvis du hadde reknet ut i 2016, 2017, 2018 etter en metode, så da ga deg en høyere gevinst enn nødvendig, så ville du tjene på å gå tilbake og rekne ut på nytt med den modellen som ga deg minst gevinst. Nå er det nok litt sent. Du kan gå tilbake inntil 3 år. Altså, nå har de fleste, eller alle, har levert skattemelding for 2020. Og hvis du vil forandre på tidligere skattemeldinger, så kan du gjøre det med 2019 og 2018. Men du kan ikke gå lenger tilbake, slik jeg tolker reglene. Og endringene, det kan du gjøre bare med å gå inn, logge inn på Altinn, og så hente fram skattemeldingen, legge inn nye tall. Og hvis du, la oss si at du finner ut at du skal bruke en annen modell for kjøp og salg av bitcoin, og du ender opp med en mindre gevinst på grunn av den modellen, så har du penger på kontoen din nesten dagen etter. Så det er jo, en ting er jo at det er kjempeflott, men altså, rutinen for å gjøre endringer i skattemeldingen har vært er voldsomt bra, det må jeg si. Norge er jo er vel antageligvis verdensledende her. Men skatteetaten har gjort mye bra på det området, det må jeg si. Og så har de, når jeg først sier at de kunne ha vært mye tydeligere på skattlegging og kryptovaluta med frihet til å velge modell, de kunne også ha vært mye bedre når det gjelder å sette opp eksempel på hvordan du rekner ut gevinst og tap. Når jeg har kritisert dem for det, så får jeg også rosa dem for å ha et godt system for å gjøre endringer. Det skal de ha. Hvis du har mer enn noen ytterst få transaksjoner, altså har du bare noen 1-2 transaksjoner i et spesielt år, sant, så håndterer du det med at du registrerer i et Excel-ark. Men kjøper du og selger litt mer enn da, så blir det fort uoversiktlig å selge når du da skal bruke andre metoder enn først inn, først ut. Og da finnes det heldigvis verktøy for å gjøre det. Det finnes det en norsk kalkulator, skattekalkulator, som heter Kryptosekken. Den er nå en del av Kupon Krypto. Da kan du legge inn, enten så henter han ut, hvis du har kjøpt på Kupon Krypto, så rekner han ut automatisk. Hvis du har kjøpt på andre vekslingstider, så tror jeg kanskje du må registrere manuelt. Litt usikker på det.
finns det också, ja, finns det många forskjellige. Jeg har brukt ett system som heter Bitcoin Tax, amerikansk eller USA-baserat system. De kan också hämta ifrån de mest brukte växlingstjänsterna till att du får automatiskt in köp och salg. Och har du köpt utanom dig så måste du lägga in själv, men det är inte svårt och det är stor hjälp till att få räkna ut rätt tal i. Ja, god hjälpmedel. Och så är det blockkedjeteknologi brukt till annat än investering, betalning. Jag lurer på om jag tror rätt sätt mig tar en paus nu. Tio över två. Och så tar mig den delen i nästa timme. Och slett. Ja. Då kör vi igång sista del här. Det blir inte så mycket mer jag har på presentera idag. Som sagt, vill jag att vi ska se på en video efterpå när de måste ha tid då. Men hvis jag har sett av tiden idag så kan jag gott börja på den videon. Men först om vi gör oss färdig med presentationen så långt som vi har kommit. Det var ju då bruk av Bitcoin, blockchain och till andra ting än valuta. För den blir till en viss grad, inte mycket, men den blir och brukt utanom finans, ekonomi och finans. Om vi ska se oss speciellt på bruken av blockchain till att lagra vittnemål eller lagra bevis på vittnemål eller egentligen då vi kan kalla det certifikat, licenser, alltså generellt sett dokument med en viss varighet och dokument så då innehåller bevis för ett land. Det var knytt stora förväntningar till blockchain för en del år sedan och det var inte gränser för hur blockchain-teknologin skulle revolutionera världen. Och det var sett igång många försök. Ett av det som fick mycket omtal var ju det svenska kartverket som heter Lantmäteriet. Det demonstrerade en pilot för egendomshandel på blockchain. Det var 3-4 år sedan. Massa uppmärksamhet. Projektet är avvecklat i för ett år eller så sedan. Och kan tjäna som exempel på hur det har gått med många av dessa överoptimistiska projekt. För det har visat sig att det är inte så enkelt som en först trodde med att bruka blockchain-teknologi. Och det är flera grunder till det, men en grund är ju att de brukte väl lantmeter i en slags hybrid. De brukte både Bitcoin-blockchain och de brukte också Bitcoin-blockchain i alla fall i starten, så en slags förankringskedja kombinerat med annan teknologi. Men många projekt är ju baserade på blockchain utan kryptovaluta, alltså kontrollerade delvis lucka blockchain. Bara visar sig att det är inte något sesam. Sik så många trodde. Det för med sig en del kanske kan säga nya problem. Ett projekt som har fått en del uppmärksamhet heter Divala, så då är en blockchain-lösning för bland annat flyktingar. Brukargruppe i utvecklingsland.
prosjektet pågår fortsatt. De er finansiert blant annet fra kryptovalutaen, eller de som står bak valutaen Cardano. Ja, jeg tror ikke jeg sier mer om det. Vi skal se på bruk av bitcoin til bevis og eierskap til dette tilfellet vitnemål. Og du beviser det da uten å være avhengig av en tredjepart. Bitcoin har, som jeg har før sagt, et enkelt programmeringsspråk som blir kallet script. For deg som måtte være inne på programmeringsspråk, så er det et stakk-basert programmeringsspråk. Altså, noen vil oppfatte det som ganske gammeldags. Men i stedet for gammeldags kan vi si at det, ligger, det er maskinert programmeringsspråk. Der programmeringsspråket ikke er voldsomt abstrahert fra underliggende teknologi. Det er ikke Turing komplett, altså du kan ikke skrive all slags instruksjoner. Du kan blant annet ikke lage løkke. Og det er bevisst, fordi du ikke skal kunne lage program som da av en eller annen grunn ikke stopper eller så kjører seg fast. De fleste skriptkommandoene starter med bokstaven OP og understrek. Så er det en spesiell kommando som heter OP return. Den ble laget i, den kom til i 2014, og han ble laget som et kompromiss. Fordi fram til 2014 så ble det lagret ting på Bitcoin-blockchain. På en måte, ja, de, på litt kreativ og finurlige måter så klarte de å lagre diverse informasjon på blockchain. På sett og vis forkledd som transaksjoner, forkledd som det som vi kaller UTXO, altså unspent transaction output. Men det var jo UTXO altså ikke var mulig å bruke fordi det var ingen privat nøkkel som var oppgitt i mottakerfeltet. Det var kanskje bare en informasjonssnutt, noe helt annet. Dette hadde vært likevel liggende i det her UTXO-settet, tok opp plass, og var helt klart ikke noen bra måte å gjøre det på. Det var to leirer i, det var to syn på dette i, ja, det er det vel for så vidt enda da, men det var det som mente at bitcoin må kunne brukes til andre ting enn bare å overføre bitcoin. Og så lenge folk er villige til å betale for det, så må det være helt, greit. Det var den ene leiren. Den andre leiren mente at bitcoin skal kun brukes til verdioverføring, altså overføring av bitcoin, ingenting annet. Alt annet blir sett på som spam. Men den siste gruppen så at det var vanskelig å stoppe dette. Så lenge noen var villige til å betale for at informasjonen ble lagret på blockchain, så var det i hvert fall bedre at dette ble gjort på en måte som ikke tok opp lagringsplass i UTXO-settet. Og det er UTXO-settet som er viktig her. Det vil ta opp plass på blockchain, det vil det. Men OP return, som ble innført i 2014, den var utformet på en slik måte at en slik transaksjon var ikke lagret i UTXO-settet. Det var utformet slik at det var beviselig ikke mulig å bruke en slik transaction output. Resultatet var at en slik transaksjon ville bli forkastet, den ville bli lagret på blockchain, ville ikke bli lagret i UTXO-settet. Dermed så kunne Bitcoin blockchain brukes til å lagre andre ting enn verdier i form av Bitcoin. Kunne for eksempel lagre hash, fingeravtrykk av forskjellige ting, dokument ikke minst. Nå har det jo vært lagret andre ting på blockchain, og det er på en måte ikke mulig å
styra eller censurera hur som blir lagrad information, så där vill de finna adresser till både olovliga ting och ting som jag helst inte vill ha, helst inte vill lagra. Men detta är som sagt inte möjligt att undgå. Och problemet här är ju att det är inte möjligt att fjärna det. Så har det först varit lagrat på blockchain, så blir det där sannsynligtvis till evig tid. Ja. OP Return var infört för att kunna undgå att transaktion eller transaktionsresultatet var en del av UTXO-sättet. Blir automatiskt räknas som obrukelig, provable unspendable, så heter det. Och därmed inte lagra i UTXO. Och inte med på att göra den större än nödvändig. Det vill kosta gebyr, alltså en OP-return-typ av transaktion vill ju göra bruk av en vanlig, alltså en ordinär UTXO som input, mens alltså output inte blir automatiskt räknas som obrukelig, men lagra på blockchain. Jag hoppas att de förstår den distinktionen där. UTXO-sättet av alla obrukta transaktioner, unspent transaction output, och blockchain, alltså då är på en måte loggen över alla, absolut alla transaktioner från tidens morgon. Ja, exempel jag ska visa här är vittnemål på blockchain. Och det är ganska enkelt. Alltså, där du då gör är att du räknar din hashvärde av vittnemål till studenten. Eller du, för att spara gebyr och plats, så samlar du kanske alla vittnemål till ett bestämt kurs. Vi kunde ju tänkt oss, och vi borde kanske ha gjort det med detta kurset då. Alla vittnemål för alla de som nu tar examen, kunde vi hade då tagit en hash av hver enkelt students vittnemål, och så hade vi samlat alla hashvärden, tagit en ny hashvärde av den samlingen och lagrat den på blockchain. Så måtte någon gå god för den här informationen. Hvis det var slik att du bara kunde lasta upp ditt eget vittnemål, så vet vi ju vad som kunde ske. Det är ingen. Alltså, det är lika lätt att lagra felaktig information på blockchain, så det är att lagra korrekt information. Alltså, blockchain i sig själv garanterar inte äktheten av information. Hvis det snackar om annan information än den innebyggda kryptovalutan. Så hvis vi lagrar andra ting än bitcoin på bitcoin-blockchain, så må någon gå god för att detta är korrekt information. Så när vi nu lastar upp en hash av ifrån alla studentarna, så må HVL signera det med sitt eget certifikat. Det är vi säker på att någon har gått god för. Vi kommer inte utenom tre parter här. Det gör mig inte så sant det annan information än kryptovaluta, så må vi ha en tredje part in i bildet till att kvalitetssäkra och gå god för information. Och det är gjort, så blir jag lagrad på blockchain. Och efterpå kan ju studenten administrera vittnemålet sitt själv. Bara med att visa till blockchain och subbevis. Så vi sparar då involvering från andra när vittnemålet ska brukas i olika sammanhang. För exempel sändas till en arbetsgivare. Detta är ett exempel från universitetet i Nicosia. Så var de första till att ta i bruk den här metoden. De var också de första som tillbydde en mastergrad i digital valuta. Och jag tog den, först tog jag den introduktionskursen som hette DFIN 511. Och senare tog jag då masterkursen där. Och både vittnemål för detta enkeltkurset här, introduktionskurset, och vittnemål från hela masterutdanningen är lagrat på Bitcoin blockchain.
etter den proseduren som jeg gikk gjennom. De har da laget en oppsett her for de som måtte være interessert i, for de som skal godkjenne, for de som skal sjekke om et vitnemål er ekte, et vitnemål fra dette studiet. Står det hvordan de skal gå fram? Her er hash-verdien og vitnemålet mitt, altså hash-verdien og dette sertifikatet. Og hvis jeg nå, ja, jeg kunne ha gjort det, men jeg vet ikke om jeg skal bruke tid på det, men jeg kunne nå ha vist ikke hvordan jeg rekner ut hash-verdi og vitnemålet som jeg har lagret på min egen PC. Jeg hadde fått da en hash-verdi, så jeg da ville ha sammenlignet med, eller hvordan skal jeg gjøre det likevel? Vi har jo for så vidt tid til det, så skal vi se. Jeg avslutter den, og så må jeg ja, nå har jeg gjort seg som Ingrid Espel gjorde i sin tid, juksa litt. Nå har jeg lastet opp vitnemålet mitt, og jeg har reknet ut hash-verdien SHA-256 og da vitnemålet. Jeg har fått den strengen her, og de vet jo at det er bare et kjempestort tal, uttrykt med bokstaver og tall. Og den for er litt mer synlig, så limer jeg den inn i notisblokk, og så kan vi gå tilbake til presentasjonen. Her altså, i gult er det da hash-verdien som ligger lagret på Bitcoin-blokkskiva. Og her er verdien vi har da reknet ut på bakgrunn av det vitnemålet jeg hadde lagret lokalt. For eksempel et vitnemål jeg sender til en potensiell arbeidsgiver, eller noen andre som da skal sjekke at jeg, at det vitnemålet mitt faktisk er ekte til å stemme. Og da arbeidsgiver eller det andre da trenger å gjøre er sammenlignet hash-verdien her, de får tilsendt vitnemålet mitt i form av en PDF. De kjører gjennom en hash-kalkulator, og så får de ut denne verdien her, og så sammenligner de det med det som ligger lagret på Bitcoin-blokkskiva. Og som litt vanskelig å se her, så ser de at det er den samme hash-verdien her. Startet med 963E3, og slutter med 18182. Da ser de at det er dermed bevist at det er samme hash-verdi, og at vitnemålet jeg har sendt er det ekte vitnemålet, ikke juksa med, ikke forsøkt tukla med på noen måte. Det var vitnemål. MIT har og MIT Media Lab har òg laget, de har på en måte strømlinjeformet dette, enda litt mer enn universitetet i Nicosia. Sammen med privat selskap så har de laget noe som de kaller BlockCert. Det er et system for å, et kommersielt system for å lagre vitnemål på Bitcoin blockchain og en tilhørende app så gjør at du enkelt kan sjekke at et tilsendt vitnemål er korrekt og ikke har vært manipulert med. Så dette finnes tilgjengelig, det er også tilgjengelig gjort så fri programvare av open source og er for så vidt i bruk. Jeg vet ikke hvor mange som har tikkert det i bruk, men det er en løsning som i alle fall eksisterer. Annen bruk, det er mange ting, men kanskje det mest
spennende, det ser mest för tiden, är ju det som blir kallat decentral identitet, DID, och så kallt självstyrt ID, SSI, eller på engelska self-sovereign ID. Det är ett viktigt arbete. Det ser mycket spännande. Många projekt igång. Microsoft har lagat ett system som heter ION. Och de brukar ha Bitcoin som basiskedja. Jag tror det är i form av en sidekedja till huvudblockkedja, men jag ska inte säga det 100% säkert. Sidekedja har vi väl inte varit inne på. Det får mig väl heller inte tid att gå igenom, tror jag. Men det ser mycket spännande på decentral identitet. Och det mesta, för att inte säga allt, är baserat på blockkedjeteknologi. Så, till videon så jag anbefaller alla att se. Den är med Lawrence Lessig, eller Larry Lessig. Han hade kanske hört om förr. Just professor vid Harvard. Han är en av grundläggarna, han är grundläggare av Creative Commons, så de ganska säkert har hört om och varit borta i. Han är speciellt känd för uttrycket Cody's Law. Ett uttryck som är ofta missförstått, men han går grundigt igenom det i den videon de ska se. Poängen är inte att det bara koden som är lov, men programkoden är också en måte att regulera på, i tillägg till andra måter att regulera på, för exempel med lov och förskrifter. Detta uttryck lanserade han i boken Coden, Other Laws of Cyberspace, en ganska känd bok från 1999. Aktiv kar. Intressant att höra på. Han är mästare i presentation och vill läsa, så jag tror de kan, hvis inte de har sett den här videon, så tror jag kan säga att de kan glädja sig. Han ett huvudpoäng i presentationen är att vi måste lära av internetutvecklingen, inte göra de samma fel om igen med blockkedjeteknologin. Och därav titeln på presentationen hans, Deja vu all over again, thinking through law and code again. Detta är faktiskt allt en del av sig, ja. Det är för december 2015, men fortsatt lika aktuellt. Finns, alltså det är från en presentation i Sydney, Australia, tror jag. Finns i två versioner, det är samma presentation, samma föredrag. Man finns både på Vimeo och på YouTube, men det är inte samma videon. Så den ena, jag tror det är YouTube, där ser du mer av föredragsholdaren, Larry Lessig. På Vimeo så är det en tydligare presentation, men då hör du stämma till Larry Lessig. Så de får, de kan ju kika på bara gå och se och kvar en till, inte för att se och göra hela två gånger. Jag kan se det företräckligt dag, men de kan ju se och kvar en till då vill företräcka. Huvudpunkten till Lessig är han går i rätte med den romantiska idén om att kryptovaluta och blockkedjeteknologi inte kan regleras. Han menar det är både en farlig och en fel ingång till utfordringen. Han minner om att detta var också tillfälle med tiders internet. Det var många som då hade den romantiska idén om att internet var utanför all reglering. Något som vi vet är fel. Och styrelsemakten och gärna i samarbete med det etablerade näringslivet vill reglera oavsett hur makt de måste få bruk för. Han är ganska tydlig på det. De vill bruka den nödvändiga makten för att fara till. Och detta är något vi ser allt exempel på. Han menar också att reglering också måste göras på sin god ting. Alltså måste se på det så ensidigt negativt. Det kan vara negativt.
Men den måten reguleringen skjer på oss er viktig. Og som sagt, vi må lære av 25 års internettutvikling, og ikke minst lære av feil. Ja, hva er problemet? Flott. Der er antagelig feil lenke jeg har oppgitt av en eller annen grunn. Enten at han har måttet flytte til en ny URL. Men bra, da er han tilgjengelig. Det er ikke så lenge siden jeg så han, så da skal jo være tilgjengelig der. Og som sagt, Codis Law, arkitektur, IT-arkitektur er også en måte å regulere på. Den er jo ganske tydelig på det. Det er et av hovedbudskapet, ja. Og selv om ikke styresmaktene kan gripe direkte inn i koden, de kan ikke diktere koden og ikke regulere koden, så kan de regulere på andre nivå. Andre deler av teknologien, og da så vi jo tidligere i presentasjonen. Da vil jeg bare si, ønsker jeg ikke lykke til med videoen, og som sagt, jeg tykker denne her, jeg har sett den så ganske mange ganger, og jeg tykker det er en kjempegod video, og den er på en måte kjernen av dagens tema, regulering. Hvordan det kan skje, hvordan det bør skje, og det er ting vi må prøve å unngå. Så da, internett, regulering av internett har lært oss. Så, vær så god. Hvis jeg har tid nå, eller senere, og så kan vi eventuelt, jeg tror jeg skal komme inn på hovedpunktet at i sin repetisjon på fridagens forelesing. Jeg jobber med å få en gjest til fridagen. Det er spørst om det går. Jeg skulle jo ha hatt Alex Gladstein. Vi hadde jo en avtale. Han og kona venter i Norge hver dag som helst, så jeg vil jo si han har relativt god unnskyldning da. Så det blir i hvert fall ikke denne veka. Jeg vet ikke om vi får han med, men jeg prøver å få en gjest fridag, så får vi se. Takk for nå, og ha en god veka frem til vi møtes at fridag.